Hei! Visste du at det veldig enkelt å gjøre et opptak av Zoom-møter? Enten det opptak av selve møtet, eller det opptak av en forelesning du holder i Zoom, eller du kan jo faktisk bruke Zoom som et videoopptaksverktøy. Nå skal jeg vise deg hvordan du gjør det. Du må jo da selvfølgelig ha Zoom på datamaskinen din, og når jeg beveger musa mi, så får jeg opp verktøylinjen for Zoom nede. Noen av dere vil av og til få det oppe, og av og til så er det sånn at dere ikke ser hele verktøylinja på en gang. Da må dere trykke på tre prikker for å få fram alle verktøyene. Og et av verktøyene dere, det den knappen her som heter Record. Hvis du gjør dette her med studenter, så er det viktig at du forteller dem at du gjør opptak. Det man pliktig til å gjøre. De vil også få en muntlig beskjed om at This meeting is being recorded. La oss se hvordan vi gjør dette her. This meeting is being recorded. Da opptak i gang. Oppe i venstre hjørne så ser man at det blir gjort opptak. Det står recording på skjermen. Nå går jo dette opptaket så langt som selve møtet er. Det som litt rart for noen kanskje, det jo at nå må vi fullføre møtet. Og så trykker jeg på end. Nå later vi som det har gått en halvtime for eksempel, trykker jeg på end. Og så trykker jeg end meeting for all. Og det først på dette tidspunktet at vi får fram på skjermen converting meeting recording. Nå gjør den opptaket tilgjengelig for oss, og opptaket blir da lagret lokalt på egen harddisk. Og det du ser her da faktisk, her ligger det et videoopptak, og her ligger det et lydopptak. Så du kan tilgjengeliggjøre dette her både som en lydfil og som en videofil. Grunnen til at dette ikke blir automatisk lagret i skya, det skyldes at når jeg lager denne filmen sent i 2020, så har vi ikke databehandleravtale med Zoom. Det vil si at dataene blir lagret i USA, og det får ikke vi høyere utdanning lov til å gjøre. Så det vi må gjøre nå, det at vi må nå distribuere disse filmene til studentene. Ditt universitet, din høyskole har sikkert en løsning for dette, enten om det å laste det opp i Kaltura, eller om det i Mediasite, eller om det i Studio for Canvas, så finnes det en måte å laste opp dette her. Personlig så velger jeg å legge filmene mine på YouTube, og så velger jeg å gi en delingslenke, eller en såkalt embed-vindu, til disse videoene til studentene mine.